Det er helt utrolig. Før vi har sjekket inn, så er det startet, og det kommer til å smelle der inne. Helt sikker på det. Sometimes you need to let a bitch know. Med de attitudene som er her, så er jeg ganske sikker på at det... Ja. For eksempel, altså, jeg dro til en ny villa, og jeg har jo fått de fineste rommene begge gangene, men jeg skulle også ha de fineste rommene også. Det synes ikke alle de to andre jentene ikke var så bra, og det skjønner jeg jo, men så ego som jeg er, så var det sånn, nei, men jeg fortjener det. Så jeg gikk og snakket med redaktørene bare, just put my name right to the biggest room, så fikk vi sånn det største rommet. Så klikket alle gjennom og bare, jeg synes det er veldig barnslig at du starter med det her allerede nå. Hvis jeg ikke får det største rommet, så ringer jeg produsentene, jeg skal faen meg fri rett hjem til Norge, og de spurte meg, jeg søkte meg ikke inn sånn som dere, som jeg vil jo, så jeg fikk rommet da. Jeg gleder meg så jævlig til vi kommer til dette hotellet, for da gidder jeg ikke å hyggelig mot dere med. Jeg dritter av å lase på at vi liker hverandre, for vi alle vet at vi halvparten av oss ikke liker hverandre en gang. Det blir drama.